Vi drar ut splinten til skapet. Opp der ned. Tar slangen. Vi må dra ut hele slangen før vi setter på vanntrykket. Vanntrykket det setter vi på her. Når vi skal slokke, så er det viktig å prøve å få strålen så bred som mulig, hvis det er mulig, hvis det ikke flammene er for store. Da åpner vi. La slangene være utrullet. Holde gjennom strålerøret. Stenge.